camping for 2 days in the snow. Yay! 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 Yeah. We didn't bring a tent, so it will be fun. It's gonna snow all day, so we're pretty excited. Right? Yes. Yes, yes. Super excited. Come on, Sean. Yes. Igår så før jeg skulle legge meg, så bare sånn Ja, hva faen? Hva er det du har egentlig? Jeg plass masse mat, da. Det er i nødstilfelle. Hvorfor er det skoene her varme, ass? Jeg tror på ekstra ølsorten. Ja. So we started the journey and it's pretty much so much snow here. It's like a 30-minute walk. Dette er ikke morsomt, dette blir 3 timer da. Ja. Jeg var våt i sko allerede. Så. Jeg kommer ikke opp. Sier du bare ikke? Gi meg hånda di da. Det går ikke. Selina ødelegger alltid for meg, ser du det? Ok, gi meg hånda di ordentlig. 1, 2, 3. Det er håndskrudd. Sånn. Jeg klisser. Hæ? Hvis jeg hadde klart deg nå, så hadde jeg klart så mye. So we find an opening and there's ice, so we're going to walk on the ice because it's less snow, of course, because at some point it's a meter deep. 3, 4, 5 feet in depth. Oh, this is very nice. Very nice, and I fall. Har glatt der, du. Ja, det lurer jeg så på. My sister's tired, she fell like 20 times. This is the spot we're camping. Hæ? Flakka det? Ja, det flakka. Hun var her da. Nei, sikkert. Jeg vet ikke. Ta en ny tunnbriket da, Selina.
So the fire got it up in 10 minutes. Great success. 10 hours. We had the fire going, but it wasn't burning. Look at that tree. Are you going to sleep inside? Oh, that works. I go in there, så bare puff. Det var perfekt da. Christmas tree. Det er varmt her jo. I can't even see it. Skal ha bål ved siden av her, vet du. Ja. Oh, ja, det gikk fint. Det var ikke det. Det er mye, altså. Så bål har vi aldri hatt før. Nei, det er jo Jævlig deilig. meter all directions. Se tørker. Det er boiling, men jeg ser ikke en dritt, jeg. Jeg tror det bare Ser ikke en dritt selv. Jeg vet ikke om det er meg jeg driter av, eller om jeg bare tar imot resten. Det ble bra det der da. Very nice. Da er det moro å klatre opp der. It's a big fire. It's like 9 p.m. now, I think. And we need some more wood for the night. We have a lot on the side here, but it's not enough for the night, so Joe Hart and sister is going to get some more. And if you didn't see it before, this is our new sleeping cabin hut, because it's still raining a lot. So this is the fireplace. It's been going on for 6 hours now, so, and it's still 9. It's still raining, that's why we need to have it going. That's a big fire.
Gracias. Ja, faen, nå har du mindre ikke nå. Nei, jeg kan ikke huske det, Selene. Har vi ikke du egen da? Jo, Eller nærme? det er jo ikke langt unna. Nei. Nå er det en sånn resten av kvelden, vær så snill. Du skal suge deg, mann. Så gjør det. Det var våt klut. Ja. Andre lua di, Selena, på den. Hva er det du driver med? Bare med ræva igjen. Der er det de kjører. Oh, you don't see nothing. Sånn, ja. It's bedtime. Bedtime. Jeg visste ikke det før nå. And the camp is still on. We made this tent-ish. And Joe Hart got really... he got hard today. So, any comments? The Best snow day is ever. pissing me off. I want summer, man. Summer is much better than this. In the summer I can get my temperature up without being in a sleeping bag. That's wet. Into that. Nei, ikke ta vekk den da, jeg må på den. Jeg tar på dyna, Selene. Fan. Du bruker ikke dyne, jo. Jeg prøver å finne klærne mine. It's morning and Joe's winter suit is Jeg merket plutselig på natta at han lå og ristet. Ja, det er rart, eller? it's soaked. And we've got to put it on again. Hvor er utgangen av nå? Der, ja. Joe Hart. All wet. Going home. Joe Hart. Gonna swim home. The lake is... Yeah. See you at the car. If. Om et par timer. Good luck. This is all the snow from yesterday. It's all wet now on the ice. Ice swimming. The car. Very good. Ja. Ha det.